Nei, det tenks ikke. Det er ikke nødvendig. Det er ikke vårt skyld at det tok så lang tid. Jeg bare, du, Spartin, jeg bare interesserte... interesserte... filmlengda med under 15 minutter. Mm. Ja, da skal vi se. Hva skal vi starte med? Ja, vi bare setter i gang. Halla, hva skjer da? Har dere lest... Veslefrikk befeil da? Har dere lest det? Hvis dere ikke har lest det, så er dere dumme. Nei da. Vi kommer tilbake. Hva mener du med det? Hva slags bok er det? Barnbok av Asbjørnsen og Mo. Hvorfor heter han Mo? Det, Martin, hallo, det, hør da, hør da. Momo. Asbjørns... Pek... Skal vi begynne? Ja, vi begynner. Så glemmer vi det. Ja, vi må ta ikke den nebbet der. Momo! Momo! Ok. Der, ja. Sånn skal det gjøres. Er ikke jeg flink, eller? Ja, jeg sliter litt en stund, men du klarte det. Vi fikk en... Det stemmer. Jeg klarte det. Jeg klarte det. Hvem klarte det? Jeg klarte det. Ok. Nå skal jeg prøve meg på noe nytt om. Robert? Ja? Nå skal jeg spørre deg. Hvem var det som klarte det? Du. Ja! Ok, da går vi på baksiden av slottet. Får vi ta den siste stjernebiten før vi går på fremsiden. Ok. Du får hele tiden å spørre på den. Ok. Hopp på knappen. Ok. Oi, oi. Stå stille, Robin. Stå stille. Ja, jeg står jo stille. Oi. Ok. Ok. Det er bare en ting. Robin. Ja. Ikke hoppe inn i boblen. Nei, da. Det er så mye lettere måte å gjøre det på. Ja, skal se, der. Og så går jeg i boble. Tulling. Tulling? Jo. Du har 57 ekstra rev, jeg har 37 ekstra rev. Okay. Det er litt tur for det, synes jeg. Ja, unnskyld. Ok, da er det bare å få tak i den, den myten i en feil. Nei! Vent! Ja, jeg venter. Vent. Jeg bare venter og går på... Stå helt stille. Nei, jeg kan ikke stå helt stille, det går. Er det en drøm? Nei, du tok den! Hæ? Ok. Nå! Gå! Sånn, ja! Du, vi hadde masse tid. Vente! Ja, jeg venter. Hoppa! Ok, dukk! Du! Hopp! Ok. Skal bare sjekke om det er noen gjenstander jeg vil ha. Nei! Og se, en raring! Halloi! Hvordan vet du hva den heter da? Det står på beskrivelsen, det står på titlene av denne nivået. Ser du på titlene på alt? Ja. Oi, det er høy! Ok, dette her husker jeg. Ok, vi må være forsiktig. Han er bølgbølgen! Hopp! Hopp! Nå kommer han. Nei, vent. Nå, der kommer han. Nei! Nå kommer han opp da! Au! Pass deg. Hva tror du jeg gjør? Ja, men hopp! Hopp! Nei! Pass deg! Ja, du tok den. Jeg tok alle livet. Woho! Jeg er...
faen om noe, vi tar den der når den åpner seg. Det vil ikke skje, Robin! Da går det rundt! Ah, ja, det er sant. Ja, sånn! Ok, ja. Det kan vi gjøre. Det kan vi gjøre, ja. Beklager, sier jeg. Martin er skikkelig clean. Ok, skal vi se. Ta den, da. Ja, vi tar slottet først, så tar vi den andre etterpå. Ja. Gå inn, da! Så lang tid i forhold til bare å prate. Ahoy! Oh, nei. Okay. Hva er det å holde på med, da? Ser du ikke det? Jeg hopper! Jeg går med tak inn, da. Sånn at ikke jeg ser det. Vi bare går rundt her. Ja, men nei! Du hopper ikke der! Vær så god! Hva var det jeg sa for deg? Jeg sa at du ikke hoppet der! Men hva gjorde du? Å, se! Det er kysten min! Se så lav den er, da! Du, se nå! Hvorfor gjorde du det? Sorry da, men jeg er ikke så veldig glad i deg. Ok. Går du på den bitte lille der? Jeg er veldig lite sannsynlig for at du tar inn og klarer å hoppe på deg. Oi! Ok. Ok, jeg skal sjekke. Vent litt. Nei, det er bare bitte der. Ikke bare det. Nei, det er sikkert noen der oppe, ja. Nei, jeg skjønner. Nei! Er det mynt der oppe, eller hemmelig bane? Jeg vet ikke. Husker ikke. Vi skal sjekke hva som er der. Forsiktig! Hva skulle dere ha gjort da? Hoppe! Nei, vi lar det være. Så gå for så... Vet du hvor det andre bitterste er her? Husker ikke! Husker du ikke hva jeg sa? Du sa når vi begynte i denne verdenen? Tilbake, Blek! Robin! Ta stakken! Stakken! Ørn! Har du ikke det? Nei. Kapi! Det ser ikke ut som det er noe spesielt der oppe. Ok, jeg får tak i denne. Så kommer jeg etter. Du går først, jeg metter. Ja, jeg kan sjekke det. Robin, det er bare penger! Opp der! Ja. Vent litt, så sier det. Hvorfor? Ikke kom deg ut, jeg skal bare sjekke hva som er her. Ja, og så skal jeg liksom gå tilbake da, som ikke går! Det går ikke å gå dit! Se, det er noe hemmelig der! Se! Er det noe hemmelig der, men... Ja! Jeg sa at du skulle gå dit! Men hva gjorde du? Ja, men det er ikke noe... Er du noe? Ja! Det er det jeg sier! Ok, vi bort. Hør etter! Er det der mynten er? Kanskje! Husker ikke! Bernhet, stopp! Nå må vi samarbeide her. Skal du ikke min i bobla? Nei. Hvorfor det? Skal du ha hele min da? Ja, for sikkerhets skyld. Kommer du eller? Sikkerhets skyld? Sikkerhetskjøl! Det var vanskelig, kan jeg... Oi, sorry! Og beklager! Sikkerhetskjøl! Ja, og her er det sånn en gang. Ok, jeg vet. Jeg skal bare... kommer du ned, eller? Jeg venter. Ok. Kom hit, da! Ja, særlig! Ok.
Vet du hva? Vi havner i boble, ok? Ja, nå! 1, 2, 3. Ja, særlig! Nå sier vi det! Først! Nå! Jeg klikker! Jeg klikker! Robin! Ja? Du er klar over at vi har tatt checkpointen? Har vi tatt det? Ja! Og det visste jeg ikke. Nei, det visste ikke jeg heller! Faktisk så tok vi den ikke. Fordi du hoppet over den. Ja, helt riktig. Helt riktig, du liksom... Robin! Nei! Sorry. Du skal ikke være noe! Robin, ja! Det var ikke jeg! Å, jo, det! Det var du som bare måtte... Åh, nå går vi inn i babla! Vent, jeg tror det var... Oi, oi, oi! Ok, ikke da... Ikke i det minste, skjønner jeg. Nei, men det er penger der! Ja! Wow! Nå fant du det da! Nå! Ok, jeg får bare fort... Nei, stå stille! Fyller jeg den også? Det funker ikke. Hva gjør du her? Ah! Nei! Nei! Hvorfor skal du få den? Ta den, ta den, ta den, ta den! Ja, sa det. Ja, sa det. Sorry, du liksom, du hadde gjort noe. Ja! Jeg skal slutte å kaste deg, det var bare tuel. Jeg prøvde bare å hopperiste noe her, og så fikk jeg det flere lusine 1. Så jeg bare var der helt tilfeldig, liksom. Da. Ok. Dammit. Dammit. Ble kvitt den der. Ok. Robin? Ja? Jeg har litt lyst til å bli kvitt noe annet. Hva da? Kom hit. Nei! Klikk ut! Klikk, Johan! Klikk! Kanskje Luigi har for mye narkotika når han... Ja, gjør seg på den måten. Ok, jeg ser litt på distanse, og jeg sier sånn, hei, visste du det om den personen? Hei, visste du det? Visste du at Mario og Luigi er narkomane? De spiser jo sopper og diverse. Narkoman, Mario er narkoman. Han eter jo sopper. Ja, og blomster. Ja, vet! Han er galt! Han er skikkelig narkoman, da. Robin, se nå. Pass deg, pass deg, pass deg, pass deg! Ja, ja da. Nei, sant. Da gjorde ikke jeg det, altså. Ja, jeg kan passe meg inn i narkoman. La oss ha det gøy med narkoman. Mario. Kom igjen da, ta han, ta han. Narkoman. Dama til Mario er ikke narkoman, men det er mannen hennes. Hva? Deist, men... Hva var det du sa? Dama til Mario er ikke narkoman, men mannen til Peach er narkoman. Det samme er dama til Daisy. Ja, det var det han sagt. Veldig det han sagt. Det er dyrt, ja. Ok, da får vi bare aktivere den blå knappen her. Den blå knappen, så får vi se å gå med seg på den siste delen, siste banen, siste delen. Siste banen... Nei, siste nivået, mener jeg. Ja, særlig. Men Robin? Ja? Nå skal vi vise seerne snarveiene. Det er ganske kult å se på, ikke sant? Ok, vi får gi oss her. For vi har tiden snart ute, så... Ok, 4, 3, 1, 2, 3! Skru opp musikken, Robin! Det er ute! Da er det musikken! Ja, jeg skru.
Ja, jeg glemte å skru volumen på fullt, men det høres sikkert det, ikke sant? Vent, hvis du ikke hørte det, kan jeg synge? Ok, vi gir oss. Takk for oss. Vi ses neste gang. Musikken er ikke ferdig.